Grunnloven fra 1814. Grunnloven undertegnet på Eidsvoll 17. mai 1814. Konstitusjon for Kongeriket Norge. A. Om statsformen og religion. Paragraf 1. Kongeriket Norge er et fritt, uavhengig og udeleligt rike. Dets regjeringsform er innskrenket og arvelig monarkisk. Paragraf 2. Den evangelisk-lutherske religion forbliver statens offentlige religion. De innvånere der bekjenner seg til den, er forpliktet til at oppdrage sine børn i samme. Jesuiter og munkeordner må ikke tåles. Jøder er fremdeles utelukkede fra adgang til riket. B. Om den utøvende makt, kongen og den kongelige familie. Paragraf 3. Den utøvende makt er hos kongen, hvis titel er vi, NN, av Guds nåde og efter rikets konstitusjon Norges konge. Paragraf 4. Kongens person er hellig. Han kan ikke lastes eller anklages. Ansvarligheten påligger hans råd. Paragraf 5. Arvefølgen er lineal og agnatisk, således at kun mann av mann kan arve kronen. Den nærmeste linje går for den fjernere, og den eldre linjen for den yngre. Paragraf 6. Den utvalgte konges i lovligt ekteskap avledede mannlige livsarvinger er arveberettigede i den orden. Forrige paragraf foreskriver så at rike stetse bliver utdelt hos en, hvorimot de øvrige prinser til hvilke troen ved arv kan komme, bør nøyes med dem av Stortinget tilstående apanasje inntil arveordningen kommer til dem. Paragraf 7. Når en til Norges krone arveberettiget prins fødes, skal hans navn og fødselstid tilkjennegives førstholdende Storting og antegnes i dets protokoll. Paragraf 8. Blant arveberettigede regnes også den ufødte, der straks inntaget sitt tilbørlige sted i arvelinjen, om han enn først efter faderens død fødes til verden. Paragraf 9. Er ingen arveberettigede prins til, kan kongen foreslå sin etterfølger hos Stortinget, som enten antager eller forkaster forslaget. Paragraf 10. Kongen er myndig når han har fylt det 20. år. Så snart han er inntrådt i det 21. år, erklærer han seg offentlig at være myndig. Paragraf 11. Så snart kongen som myndig tiltreder regjeringen, avlegger han for Stortinget følgende ed. Jeg lover og sverger at vil regjere kongeriket Norge i overensstemmelse med dets konstitusjon og love, så sant hjelpe meg Gud og hans hellige ord. Er intet storting på den tid samlet, nedlegges eden skriftlig i statsrådet og gjentages høytidligheten av kongen på første storting. Paragraf 12. Kongens kroning og salving skjer efter at han er bleven myndig i Trondheims domkirke på den tid og med de ceremonier han selv fastsetter. Paragraf 13. Kongen skal stetse bo innen rikets nuværende grenser og må ikke, uten Stortingets samtykke, oppholde seg utenfor dem lenger enn 6 måneder av gangen, med mindre han for sin person ville ha betapt rett til kronen. Paragraf 14. Kongen må ikke mottage noen annen krone eller regjering uten Stortingets samtykke, hvortil 2/3 av stemmene utfordres. Paragraf 15. Kongen skal stetse, have bekjent og bekjenne seg til den evangelisk-lutherske religion, håndheve og beskytte denne. Paragraf 16. Kongen anordner all offentlig kirke og gudstjeneste, alle møter og forsamlinger om religionssaker, og påser at religionens offentlige lærere følger de dem foreskrevne normer. Paragraf 17. Kongen kan give og oppheve anordninger der angår handel, toll, næringsvei og politi, dog må de ikke stride mot konstitusjonen
og de av Stortinget givende lover. De gjelder provisorisk til neste storting. Paragraf 18. Kongen later i alminnelighet innkreve de skatter og avgifter som Stortinget pålegger. Paragraf 19. Kongen våger over at statens eiendomme og regalier anvendes og bestyres på den av Stortinget bestemte og for allmennvesenets nyttigste måte. Paragraf 20. Kongen har rett til i statsrådet at benåde forbrytere efter at Høyesteretts dom er fallen og dens betenkning innhentet. Forbryteren har valget om han vil mottage kongens nåde eller underkaste seg den han tildømte straff. I de saker som av odeltinget foranstaltes, anlagde for riksretten, kan ingen benådning, en fritakelse for idømts livsstraff, finne sted. Paragraf 21. Kongen velger og beskikker, efter at ha hørt sitt statsråd, alle sivile, geistlige og militære embedsmenn, disse sverger konstitusjonen og kongen troskap og lydighet, de kongelige prinser må ei beklede sivile embeter. Paragraf 22. Statsrådets medlemmer og de embedsmenn som er ansatte ved dets kontoirer, gesanter og konsuler, sivile og geistlige, overøvrighetspersoner, regimenters og andre militære korpsers sjefer, kommandanter i festninger og høystbefalende på krigsskibet kunne, uten foregående dom, avskjedes av kongen efter at han derom har hørt statsrådens betenkning, hvor hvitt pensjon bør tilstås de således avskjedigede embedsmenn, avgjøres av det neste storting. I midlertid nyde de 2/3 av deres forhen hafte gasje. Andre embedsmenn kunne ikke kun suspenderes av kongen, og skulle da straks tiltales for domstolene, men de må ei, uten efter dom avsettes, ei heller mot deres vilje forflyttes. Paragraf 23. Kongen kan meddele ordner til hvem han for godt befinner, til belønning for utmerkede fortjenester, der offentligheten må kunngjøres, må ei annen rang og titel enn den efter embete medfører. Ordnen fritaker ingen for statsborgernes felles plikter og byrder, ei heller medfører den fortrinnelig adgang til statens embeter. Embedsmenn som i nåde avskjediges beholder deres hafte embeters titel og rang. Ingen personlige eller blandede arvelige forrettigheter tilstås Norge noen for eftertiden. Paragraf 24. Kongen velger og avskjediger efter eget godt befinnende sin hoffstat og sine hoffbetjente. Til at lønne disse og holde sitt hoff tilstås ham av Stortinget en passende årlig sum. Paragraf 25. Kongen har høyeste befaling over rikets land og sjømakt. Denne må ikke overlates i fremmede makters tjeneste, og ingen fremmede krigsfolk, unntagen i hjelpetropper mot fiendelige overfall, må inndrages i riket uten Stortingets samtykke. Paragraf 26. Kongen har rett til at sammenkalle tropper, begynne krig og slutte fred, inngå og oppheve forbund, sende og mottake gesanter. Paragraf 27. Regjeringen er ikke berettiget til militærmakters maktsanvendelse mot statens medlemmer, uten efter de i lovgivningen bestemte former, med mindre noen forsamling måtte forstyrre den offentlige rolighet, og den ikke øyeblikkelig adskilles, efter at de artikler i landsloven som angår opprør, ære den trende gange lydigheten forelest av den sivile øvrighet. Paragraf 28. Kongen velger selv et råd av Norges borgere som ikke er yngre enn 30 år. Dette råd skal i det minste bestå av 5 medlemmer. Til å take sete i statsrådet kan kongen foruten dem ved overordentlige leiligheter tilkalle andre norske borgere, kun ingen medlemmer av Stortinget. Forretningene
fordeler han blant dem, således som han det fortjenlig erakter. Fader og sønn, eller to brødre, må ei på samme tid ha besete i statsrådet. Paragraf 29. Alle statsråder skulle, når de ikke har lovlig forfall, være nærværende i statsrådet, og må ingen beslutning tages der, når ikke over det halve antall medlemmer er til stede. Paragraf 30. Forestillinger om embeters besettelse og andre saker av viktighet, diplomatiske og egentlig militære kommandosaker, unntagende, skulle foredras i statsrådet av det medlem til viss fag de hører, og sakerne av ham ekspederes overensstemmende med kongen i statsrådet fattede beslutning. Paragraf 31. Forbyder lovlig forfall en statsråd at møte og foredrage de saker som henfører under hans fag, skulle disse foredrages av en annen statsråd som kongen dertil konstituerer. Hindre så mange ved lovlighet forfall fra møte i statsrådet, at ikke flere enn halvparten av de bestemte antall medlemmer er til stede, skulle andre embetsmenn av kongen konstitueres da taket sete i statsrådet. Paragraf 32. I statsrådet føres protokoll over alle de saker som der forbehandles. Enhver som har sete i statsrådet er pliktig til med frimodighet at si sin mening, hvilken konge er forbunden at høre. Men det er denne forbeholdt at fatte beslutning efter sitt eget omdømme. Finner noen medlem av statsrådet at kongen beslutning er stridende mot statsformen eller rikets love, eller øyensynlig er skadelig for riket, er det plikt at gjøre kraftig forestillinger derimot, samt å tilføye sin mening i protokollen. Den der således ikke har protestert, anses at har vært enig med kongen og er ansvarlig derfor, således som siden bestemmes. Paragraf 33. Den statsråd som forestår det utenlandske departement bør ha en egen protokoll hvor i de saker innføres som er av den natur at det ikke bør forelegges det samlede statsråd. For øvrig gjelder i dette tilfellet de samme bestemmelser som i 32. paragraf er fastsatte. Paragraf 34. Alle regjeringens beslutninger og befalinger utstedet stedse i kongens navn. Paragraf 35. Alle av kongens uferdige befalinger og offisielle breve, militære kommandosaker og unntakene skulle kontrasigneres av den som ifølge sin embedsplikt har foredraget saken, da han bør være ansvarlig for ekspedisjons overensstemmelse med den protokoll hvor resolusjonen er innført. Paragraf 36. Nærmeste tronarving, om han er den regjerende konges sønn, fører titel av kronprins til Norge. De øvrige, som til kronen er arveberettigede, kalles prinser, og de kongelige døtre prinsesser. Paragraf 37. Så snart tronarvingen har fylt sitt 18. år, er han berettiget til å take sete i statsrådet, dog uten stemme eller ansvar. Paragraf 38. Ingen prins av blodet må forlate riket, gifte seg eller begive seg i fremmed tjeneste uten kongens tillatelse. Handler han herimot, forbryter han sin rett til kronen. Paragraf 39. De kongelige prinser og prinsesser skulle for deres personer ikke svare for andre enn kongen, eller hvem han til dommer over dem forordner. Paragraf 40. Er tronarvingen fraværende ved kongens død, bør han, hvis uovervinnelige hindringer er forbydede, innen 6 måneder efter at dødsfallet er ham tilkjennegivet, innfinne seg i riket, eller for sin person ha tapt rett til kronen. Paragraf 41. Er nærmeste tronarvingen ved kongens død umyndig, fører enkedronningen, om hun er kongens kjødelige moder, så lenge hun forbliver enke, regjeringen i forening med statsrådet, inntil kongen vorder myndig. Er sådan enkedronning ei til,
Da fører den nærmeste arveberettigede prins, som da er over 25 år gammel, regjeringen på samme måte, uten titel av regent. Er regentskapet tilfallet en fjerner i arveordningen på grunn av at den nærmeste ei var fullmyndig, da skal den første fravike det for den sistnevnte så snart den har oppnådd 25 års alder. I disse tilfellene avfattes beslutningene i statsrådet efter de fleste stemmer, og har enkedronningen eller regenten to stemmer. Paragraf 42. Er ingen sådan fullmyndig prins til, føres regnskapet av statsrådet i forening med de menn som Stortinget måtte finne fornødent at tilforordne, under ansvar efter 45. paragraf. Den første av statsrådets medlemmer har da forsedet og to stemmer. Paragraf 43. De i 42. paragraf fastsatte bestemmelser gjelder likeledes i tilfelle av at kongen ved sinns- eller legemssvakhet lever uskikket til regjeringen eller er fraværende fra riket. Paragraf 44. De som ifølge foranførte forestår regjeringen, medens kongen er umyndig, fraværende eller på annen måte ut av stand til selv at regjere, skulle for Stortinget hver for seg avlegge følgende ed. Jeg lover og sverger at ville forestå regjeringen i overensstemmelse med konstitusjonen og lovene, så sant hjelpe meg Gud og hans hellige ord. Paragraf 45. Så snart det deres statsbestyrelse opphører, skulle de avlegge kongen og Stortinget regnskap for samme. Paragraf 46. Ved kongens død eller i de tilfelle i hvilket et regentskap bør beskikkes, skal straks et overordentlig storting sammenkalles av statsrådet eller andre vedkommende. Oppfyller statsrådet ikke denne plikt innen 4 uker, besørger sammenkallelsen ved justitiarius og tilordnelse i Høyesterett. Paragraf 47. Bestyrelsen av den umyndige kongers oppdragelse bør, hvis hans fader ei derom har efterlatt seg noen skriftlig bestemmelse, betroes til visse av Stortinget dertil utnevnede, men i forening med enkedronningen, om hun er hans kjødelige moder, med utelukkelse av den nærmeste tronarving, hans livsarvinger, statsråder og regentskapets øvrige tilordnede. Paragraf 48. Er den mannlige kongestamme utdød og ingen tronefølger utkåren, da sammenkalles Stortinget straks på den i 46. paragrafs foreskrevne måte for at velge en ny kongeett i midlertid, forholdes med den utøvende makt efter 42. paragraf. Se om borgerrett og den lovgivende makt. Paragraf 49. Folket utøver den lovgivende makt ved Stortinget, der består av to avdelinger, et lagting og et odelsting. Paragraf 50. Stemmeberettigede er kunne de norske borgere som har fylt 25 år, har vært bosatt i landet i 5 år, og enten A. ære eller har vært embedsmenn, B. på landet eie eller på lengre tid enn 5 år har vi bykslet martikulert jord. C. Er kjøpstatsborgere eller i kjøpstat eller ladested, eie gård eller grunn, hvis verdi i det minste er 300 riksbankdaler sølvverdi. Paragraf 51. Innen 6 måneder efter denne konstitusjons antagelse skal gjenvær kjøpstad av magistraten og i etterhvert prestegjeld av fogden og presten forfattes et manntall over alle stemmeberettigede innvånere. De forandringer denne efterhånden måtte undergå, anføres ufortøvet deri. En vei skal, for innen han innføres i manntallet, offentlig til tinget sverge konstitusjonen troskap. Paragraf 52. Stemmerett suspenderes.
A. Ved anklage til tinget for forbrytelser. B. Ved umyndiggjørelse. C. Ved oppbud eller fallitt, inntil kreditoren har erholdt full betaling, med mindre fallitten er forårsaket ved ildsvåde eller annen utilregnelighet og bevisst uheld. Paragraf 53. Stemmerett tapes A. Ved at havet været dømt til tukthus, slaveri eller vanærende straffe. B. Ved at gå i en fremmed makts tjeneste uten regjeringens samtykke. C. Ved at erverve borgerrett i en fremmed stat. D. Ved at overbevises om har vi kjøpt stemmer, solgt sin egen stemme eller stemt i flere enn én valgforsamling. Paragraf 54. Valg- og distriktsforsamlingene holdes hvert tredje år. De skulle være tilendebrakte innen desember måneds utgang. Paragraf 55. Valgforsamlingene holdes på landet i prestegjeldets hovedkirke, i kjøpstedene i kirken, på rådhuset eller et annet dertil bekvemt sted. De bestyres på landet av sognepresten og hans medhjelpere, i kjøpestederne av disse magistrater og formenn. Stemmegivningene skjer i den orden manntallet viser. Stridigheter om stemmerett avgjøres av forsamlingens bestyrede hvis kjennelse kan innankes for Stortinget. Paragraf 56. Før enn valgene begynner kan konstitusjonen lydelig oppleses. Paragraf 56. Før enn valgene begynnes skal konstitusjonen lydelig oppleses i kjøpestedene av den første magistratpersonen på landet av presten. Paragraf 57. I kjøpestedene utnevnes en valgmann for hvert 50. stemmeberettigede innvånere. Disse valgmenn samles inn 8 dager derefter på ett av øvrigheten dertil bestemte sted og utnevne enten av deres egen midte eller blant de øvrige stemmeberettigede i deres valgdistrikt 1/4 av deres eget antall til at møte og take sete på Stortinget, således at 3-6 velger 1, 7-10 2, 11-14 3, 15-18 4, som er det høyeste antall noen by må sende. Har en kjøpstad færre enn 150 stemmeberettigede innvånere, sender den sine valgmenn til nærmeste kjøpstad for at stemme i forening med dens valgmenn, og anses da begge kjøpesteder som ett distrikt. Paragraf 58. I hvert prestegjeld på landet utnevnede de stemmeberettigede innvånere i forhold til deres antall velgmenn således at inntil 100 velge 1, 100-202, 200-303, OSF, i samme forhold. Disse valgmenn samledes innen en måned derefter på et av amtmanns dertil bestemt sted og utnevne da, enten av deres egen midte eller blant de øvrige stemmeberettigede i amtet, 1/10 av deres eget antall til at møte og take sete på Stortinget, således at 5-14 velger 1, 15-24 2, 25-34 3, 35 og derover 4, som er det største antall. Paragraf 59. De i paragraf 57 og 58 fastsatte bestemmelser gjelder inntil neste storting. Befinnes det da at kjøpestedernes representanter utgjør mer eller mindre enn en tredjedel av hele rikets, bør Stortinget til følge for fremtiden forandre disse bestemmelser således at kjøpestedernes representanter forholder seg til landet som 1-2, og bør representanternes antall i det hele ikke være mindre enn 75 og ei større enn 100. Paragraf 60. De inne riket værende stemmeberettige der ikke kunne møte formell sykdom, militærtjeneste eller annet lovlig forfall, kunne skriftlig sende sine stemmer til dem der bestyrede valgforsamlingene, for innen disse ære til endebrakte. Paragraf 61. Ingen kan velges til representant med mindre han er 30 år gammel og har i 10 år oppholdt seg i riket.
paragraf 62. Statsrådets medlemmer og de embedsmenn som er ansatte ved dets komptoirer, eller hoffets bekjente og dets pensjonister, kunne ikke velges til representanter. Paragraf 63. Enhver som velges til representant er pliktig at motta valget, med mindre han hindres derfra ved forfall. Det kjennes lovlig av valgmennene hvis kjennelse kan underkastes Stortingets bedømmelse. Den som to på hinanden følgende ganger har møtt som representant på et ordentlig storting, er ikke forpliktet å motta valget til det derpå følgende ordentlige storting. Hindres en representant ved lovlig forfall fra at møte på Stortinget, treder den som nær ham har de fleste stemmer i hans sted. Paragraf 64. Så snart representantene er valgte, forsynes de med en fullmakt underskrevet på landet av overøvrighetene og i kjøpestedene av magistraten, så vel som av samtlige valgmenn, til bevis for at de på i den konstitusjonen foreskrevne måte er utnevnte. Disse fullmakters lovlighet bedømmes av Stortinget. Paragraf 65. Enhver representant er berettiget til godtgjørelse av statskassen for reiseomkostninger til og fra Stortinget og for underholdning i den tid han der oppholder seg. Representantene ære på deres reise til og fra Stortinget samt under deres opphold der, befridde fra personlig heftelse med mindre de gripes i offentlige forbrytelser. Heller kunne de utenfor Stortingets forsamlinger drages til ansvar for deres der ytrede meninger, efter den der vedtagende orden er enhver pliktig at rette seg. Paragraf 67. De på forestående måte valgte representanter utgjør Kongeriket Norges storting. Paragraf 68. Stortinget åpnes i alminnelighet den første søgnedag i februar i måned hvert tredje år i rikets hovedstad, med mindre kongen på grunn av overordentlige omstendigheter, såsom fiendtlig innfall eller smittsom syke, dertil bestemmer en annen kjøpstad. Sådan bestemmelse må da betimelig bekjentgjøres. Paragraf 69. I overordentlig tilfelle har kongen rett til at sammenkalle Stortinget utover den alminnelige tid. Kongen utsteder da en kunngjørelse som bør være lest i alle stiftsstedernes kirker i det minste 6 uker forinnen Stortingets medlemmer skulle møte på det bestemte stedet. Paragraf 70. Et sådant overordentlig storting kan av kongen heves når han for godt befinner. Paragraf 71. Stortingets medlemmer fungerer som sådanne i 3 på hinanden følgende år, såvel ved overordentlig som ved ordentlig storting, der imidlertid holdes. Paragraf 72. Holdes et overordentlig storting ennå på den tid det overordentlige skal sammentrede, opphører det førstes virksomhet så snart det siste er samlet. Paragraf 73. Intet av tingene kan holdes med mindre 2/3 av dets medlemmer er til stede. Paragraf 74. Så snart Stortinget har konstituert seg, åpner kongen eller den han dertil beskikker dets forhandlinger med en tale hvor i han underretter det om rikets tilstand og de gjenstande hvorpå han især ønsker at henlede Stortingets oppmerksomhet. Ingen deliberasjon må finne sted i kongens nærværelse. Stortinget utvelger blant sine medlemmer en 1/4 part som utgjør lagtinget, og de øvrige 3/4 parter danner odelstinget. Hvert ting holder sine forsamlinger særskilt og utnevner sin egen president og sekretær. Paragraf 75. Det tilkommer Stortinget a. at give og oppheve lovet, pålegge skatter, avgifter, toll og andre offentlige byrder, som dog er gjelde lengre enn til 1. juli i det år, da et nytt ordentlig storting er samlet, med mindre de av denne uttrykkeligheten fornyes. B. At åpne lån på statens kredit. C. At føre oppsynet over rikets pengevesen. D. At bevilge de til statsutgiftes fornødne pengesummer. E. At bestemme hvor meget årligen skal utbetales til kongen til hans hofstat, og at fastsette den kongelige families apanasje, som dog ikke må bestå i faste eiendommer.
F. At lade seg forelegge statsrådets protokoll og alle offentlige innberetninger og papirer, egentlig militære kommandosaker, unntagende. G. At lade seg meddele de forbund og traktater kongen på statens vegne har inngått med fremmede makter, med unntakelse av hemmelige artikler, som dog ei må stride mot de offentlige. H. At kunne forordre enhver til at møte for seg i statssaker, kongen og den kongelige familie unntakene, dog gjelder denne unntaks ikke for de kongelige prinser, for så vidt de måtte være embedsmenn. I. At revidere i midlertidig gasje og pensjonslister, og der gjøre de forandringer der finner fornødende. K. At utnevne 5 revisorer der årligen skulle gjennomse statens regnskaper og bekjentgjøre ekstrakter at samme ved trykken, hvilket regnskaper derfor skulle tilstilles disse revisorer hvert år innen 1. juli. L. At naturalisere fremmede. Paragraf 36. Enhver lov skal først foreslås på odelstinget, enten av dets egne medlemmer eller av regjeringen ved en statsråd. Er forslaget der antaget, sendes det til lagtinget, som enten bifaller eller forkaster det, og i siste tilfelle sender det tilbake med tilføyede bemerkninger. Disse tages i overveielse av odelstinget, som enten henlegger lovforslaget, eller at det sender det til lagtinget med eller uten forandringer. Når et forslag fra odelstinget 2 ganger har vært lagtinget forelagt, og annen gang derfra er bleven tilbakesendt med avslag, treder hele Stortinget sammen, og med 2/3 av dets stemmer avgjøres da forslaget. Imellom enhver sådan deliberasjon må i det minste 3 dager hengå. Paragraf 77. Når en av odelstingets foreslått beslutning er bifallet av lagtinget, eller det samlede Stortinget, sendes det ved en deputasjon fra begge Stortingers avdelinger til kongen med anmodning om hans sanksjon. Paragraf 78. Billiger kongen beslutninger, forsyner han den med sin underskrift, hvorved den vordige lov. Billiger han den ikke, sender han den tilbake til odelstinget med den erklæring at han ikke for tiden finner den tjenlig at sanksjonere beslutningen. Paragraf 79. Beslutningen må i dette tilfellet ikke mere av det da samlede Stortinget forelegges kongen, som på samme måte kan forholde seg om neste ordentlige storting på den nye foreslåtte samme beslutning, men blir da også av det tredje ordentlige storting efter igjen at være drøftet atter på begge ting uforandret antaget, og den da forelegger kongen med begjæring at hans majestet ikke vil nekte en beslutningssanksjon som Stortinget efter det mot neste overlegg anser for gavnlig. Så vorder den lov om en kongens sanksjon ikke påfølger innen Stortinget adskilles. Paragraf 80. Stortinget forbliver samlet så lenge det finner det fornødent, dog ikke over 3 måneder uten kongens tillatelse. Når det efter at havet tilendebrakt sine forretninger, eller efter at havet været samlet den bestemte tid, heves av kongen, meddeler han til like sin resolusjon på de ikke allerede forinnen avgjorte beslutninger, ved enten at stadfeste eller forkaste dem. Alle de som han ikke uttrykkelig antager, anses som av ham forkastede. Paragraf 81. Alle lover, de i paragraf 79 unntagene, utferdiges i kongens navn og under rikets seil i følgende uttrykk. Vi, NN, av Guds nåde og efter rikets konstitusjon Norges konge gjør vitterligt at oss er bleven forelagt Stortingets beslutninger av dato, sålydende. Her følger beslutningen. 10 have vi antaget og bekreftet, likesom vi herved antaget og bekreftet samme som lov under vår hånd og rikets seil. Paragraf 82. De provisoriske anordninger som konger utgiver i den tid inntil Stortinget holdes, såvel som de øvrige anordninger og befalinger, der vedkommende den utøvende makt alene
avfattes således. Vi, NN, etc. gjør vitterlig at vi, i kraft av den oss ved rikets konstitusjon, meddelte myndighet, har vi besluttet, like som vi herved besluttet, og så videre. Paragraf 83. Kongens sanksjon utfordres ikke til de stortingsbeslutninger hvorved A. De erklærer seg samlet om storting efter konstitusjonen. B. De bestemmer seg innvortes politi. C. Det antager eller forkaster de tilstedeværende medlemmers fullmakter. D. Det stadfester eller forkaster kjennelser som valgstridigheter. E. Det naturaliserer fremmede. F. Og endelig til den beslutning hvorved Odelstinget setter statsråder eller andre under tiltale. Paragraf 84. Stortinget kan innhente Høyesteretts betenkning over juridisk gjenstande. Paragraf 85. Stortinget holdes for åpne dører, og dets forhandlinger kunngjøres ved trykken, unntagen i de tilfelle hvor det motsatte besluttes ved stemmeflerhet. Paragraf 86. Den der adlyder en befaling, hvis hensikt er at forstyrre Stortingets frihet og sikkerhet, gjør seg derved skyldig i forræderi mot fedrelandet. D. Om den dømmende makt. Paragraf 87. Lagtingets medlemmer tilligger med Høyesterett utgjør riksretten, som i første og siste instans dømmer i de saker som av Odelstinget anlegges, enten mot statsrådets eller Høyesteretts medlemmer for embetsforbrytelser, eller mot Stortingets medlemmer for de forbrytelser de som sådanne begå. I riksretten har presidenten i lagtinget forsete. Paragraf 88. Den anklagede kan, uten noe dertil angivning årsak, forskylde av riksrettens medlemmer inntil en tredjedel, dog således at retten er utgjør mindre enn 15 personer. Paragraf 89. Til at dømme i siste instans skal så snart mulig organiseres en høyesterett der ikke må bestå av færre enn justitiarius og 6 tilforordnede. Paragraf 90. I fredstider er høyesterett tillige med 2 høye offiserer som kongen tilforordner, annen og siste instans i alle de krigsrettssaker som angår enten liv eller ære eller frihetstap for lengre tid enn 3 måneder. Paragraf 91. Høyesteretts domme kunne i intet tilfelle påankes eller underkastes revisjon. Paragraf 92. Ingen kan beskikkes til medlem av Høyesterett før enn han er 30 år gammel. E. Alminnelige bestemmelser. Paragraf 93. Til embeder i staten må alle alene utnevnes de norske borgere som bekjenner seg til en evangelisk-luthersk religion, have svoret konstitusjon og kongen troskap og tale landets språk, samt A. Enten er født i rike av foreldre, der da vare statens undersåtter, B. Er født i fremde land av norske foreldre, som på den tid ikke vare en annen stats undersåtter, C. Eller som nu have statikt opphold i rike og ikke have vegret seg for at avlegge den ed, der hevde Norges selvstendighet. D. Eller som herefter oppholde seg rike i 10 år. E. Eller som av Stortinget vorde naturaliserede. Dog kunne fremmede beskikkes til lærere ved universitetet og de lærde skoler, til leger og til konsuler på fremmede steder. Ingen må beskikkes til overøvrighetsperson før en han er 30 år gammel, eller til magistratperson, underdommer og fogd, før han er 25 år gammel. Paragraf 94. En ny alminnelig sivil og kriminell lovbok skal foranstaltes, utgivet på første, eller om dette ikke er mulig, på annet ordentlig storting. Imidlertid blir statens nugjeldende love i kraft, for så vidt det er i strid imot denne grunnlov og de provisoriske anordninger som midlertid måtte utgives. De nuværende permanente skatter blir ligeledes til neste storting.
Paragraf 95. Ingen dispensasjoner, protektorier, moratorier eller oppreisninger må bevilges efter at den nye alminnelige lov er satt i kraft. Paragraf 96. Ingen kan dømmes uten efter lov eller straffes uten efter dom. Pinligt forhør må ikke finne sted. Paragraf 97. Ingen lov må gis tilbakevirkende kraft. Paragraf 98. Med sportler som ærelegges til rettens betjente bør ingen avgifter til statskassen være forbundne. Paragraf 99. Ingen må fengsling anholdes uten i lovbestemte tilfelle og på den ved lovene foreskrevne måte. For ubetinget arrest eller ulovligt opphold står vedkommende den fengslede til ansvar. Paragraf 100. Trykkefrihet bør finne sted. Ingen kan straffes for noe skrift av hva innhold det enn måtte være, som han har ladet trykke eller utgi, med mindre han forsettligen og åpenbar enten selv har vist eller tilskyndet andre til ulydighet mot lovene, ringakt mot religion, sedelighet eller de konstitusjonelle makter, motstand mot disse befalinger, eller fremført falske og ærekrenkende beskyldninger mot noen. Frimodige ytringer om statsstyrelsen og hvilket som helst annen gjenstand er enhver tillate. Paragraf 101. Nye og bestandige innskrenkninger i næringsfriheten bør ikke tilstedes noen for fremtiden. Paragraf 102. Husinkvisisjoner må ikke finne sted uten i kriminelle tilfelle. Paragraf 103. Fristedet tilstedes ikke dem som herefter fallere. Paragraf 104. Jord og boslodd kan i intet tilfelle forbrytes. Paragraf 105. Fordrer statens tarv at noen må avgi sin rørlige eller urørlige eiendom til offentlig bruk, så bør han ha ved full erstatning av statskassen. Paragraf 106. Såvel kjøpesummer som inntekter av det geistligheten beneficerede gods skal blott anvendes til geistlighetens beste og opplysningens fremme. Milde stiftelsers eiendomme skulle blott anvende til disses gavn. Paragraf 107. Odels- og åsedsretten. Åsedsretten må ikke oppheves. De nærmere betingelser hvorunder den til støtte nytten for staten og gavn for landallmuen skal vedblive fastsattet av det første eller annet følgende storting. Paragraf 108. Ingen grevskaper, baronier, stamhuse og fideikommisser må for eftertiden opprettes. Paragraf 109. Enhver statens borger er i alminnelighet like forpliktet i en viss tid at verne om sitt fedreland uten hensyn til fødsel eller formue. Denne grunnsetningers anvendelse og i de innskrenkninger den bør undergå overlates til første ordentlige stortingsavgjørelse efter at alle opplysninger er ervervede ved en komité der utvelges innen denne riksforsamlings slutning. Imidlertid vedblir de nugjeldende bestemmelser. Paragraf 110. Når riksforsamlingen har antaget denne konstitusjon, vorder den rikets grunnlov. Viser erfaring at noen del av den bør forandres, skal forslaget derom fremsettes på et ordentlig storting og kunngjøres ved trykken. Men det tilkommer først neste ordentlige storting at bestemme, og den foreslåtte forandring bør finne sted eller ei. Om den foreslåtte forandring bør finne sted eller ei, dog må sådan forandring aldri motsige denne grunnlovsprinsipper, men alene angå modifikasjoner i enkelte bestemmelser, der ikke forandrer denne konstitusjonsånd, og bør to tredjedel av Stortinget være enig i sådan forandring. På riksforsamlingens vegne, C.M. Falsen, H.M. Krog Kristi, president, vicepresident, sekretær.
Vi undertegnede kongerike Norges representanter erklærer det herved ved denne konstitusjon, som av riksforsamlingen er antaget for kongerike Norges grunnlov, hvorefter alle og enhver seg have at rette, dets til bekreftelse under vår hånd og seil. Eidsvoll den 14. mai 1814.